Ja, og Jesu navn. Jeg var ikke kvui, men jeg har ikke fri av meg til at tia bare. Sjålt om jeg øyla trøytur og sånn akka. Og det er forskjellig som kører i meg, nå er til om Antikrist. Om Antikrist, jeg har ofta sånn at jeg tenk at det er bare åkt som kører i meg sen. Og det vekser og vekser og vekser. Og jeg har ikke fri av meg utan jeg døylig det som jeg sutje. Og det sørste videoet som jeg gjør det, jeg visste til at det her øser folk opp, at man sier til at paven er Antikrist. Og så er det alle mulige lærer som køyrer. Og da det ikke er en bra heilstøpt lærer som er heilbibelsk, du veist, falsklærere skulle nok alltid lære akkurat rett, men tar evnokta, eller bare takka ein part, sutt ikke holdene. Du må suttje holdene. Så er du, folk vet her om Antikrist, at han øyde glæt og nasjoneren. Ja, men Judas øyde øyne glæt og nasjoneren. Altså, Antikrist er Judas. Og Judas er deier, så vi tar ikke hokse om Antikrist. Så får frifrias nær. Frifrias nær. Og det er det som grunn, eller falsk kristen vilja. Det vil jeg gjerne få fri for i Bibelen. Eller til at man sier som så, at man tror, sier falsklærerne, sier djevelsk og falsklærerne, som øyder preterisma. Det er en djevelsk falsklærer. Som sier til at alle profetiene som var skrivet i år 95, de gikk ut år 96. Eller at de gikk egentlig ut akkurat da de var skrivet i. Altså er det ikke profetier. Hvis du leser det som åpenberingen begynner vi, så sier han til at han skriver om ting som heva være, ting som er og ting som komma skulle. Ja. Hver er det testentur? Det er nek om det, ting som heva være, ting som er og ting som komma skulle. Og det er naturen og til profetiska. Øysene hvis du leser Matteus 24, legg merke til hvert fer Jesus i gang til tåsa. Det er øyeleggen Jerusalems, og atter komme hans herre. Så er det her två spurningar. Øyeleggen Jerusalems hendte jo av fjers, men Jesus er ikke kommet atter. Han er ikke kommet atter enn. Det vil si at han er svær. Hvis du leser Matteus 24, så hever ein pastor at du er gingen ut, men ein pastor at du er ikke gingen ut. Og kanskje akkurat av du at det skulle flutja, det skulle ikke anstigt øyngaren der, det skulle det flutja. Kanskje er det gingen ut, men skal genge ut atter. Til såløs er nekv at du profetiska. At det gonger ut, ofta annakort fløyre ferier, det samme minster kommer atter, etla til at det er et minster lagt nyer i søvna, og at det gonger ut kontinuerligt og framhaldande. Du sarsta alltid. Hver er det? Og her er det. Ja. Nei, men det er her. Det var jo av fjers. Ja, det var også her. Her ber jeg det. Men så kører det frem etter. Og trygg vi er også. Skal man være sannor, og til det vi vilja være. At alt ting få sånne kulminering. De færre opp mot det. Det er akkurat som Antikrist, vi snakker om Hanna. Bibelen sier til at det er mennesker antikrister. Ikke bare øyn, men mennesker. Og tar våre langt til Johannes skriva i 1. Johannes brev. Ta sier han til at det var mennesker antikrister. Langt nå.
Og men leser du i åpenberingene, så sagt du om hese bei djaurene i 13. kapitlet. Og her sagt du at disse eikjennene, og du sagt til at det er logist akkurat det som stender i Daniel 6. Her stender også om at djaur vi tudje hotten og åpenberingene 13, også om tudje hotten av djaur som kommer opp i hjørnet. Men så stender 17 i kapittel 13 om et annet djaur, av djaur nummer 2, som fer atlan heimina tilbya det første djauret. Ja. Og les du Daniel 6, så det her om at bors eurisen hotten og kommer et anna løyt i hotten, bors ur tvøymon, et lagost av kommer et anna løyt i hotten, og ta løytla hotten her endelig antikrist. Etla bare antikrist. Men at det fyrra djauret til antikrists systemet, til et heimssystem, som ein mævur rævur iver. Ja, og som sier at det 17. djauret i åpenberingen 13 svigaprofeteren. Det kan godt være. Tog at han tåsar hastavr år, godsbottanar år, og for at han heimina tilbya drekan som Satan. Så ikke ødlese tingene i katolske kyrkjene. Nå har vi noen vurst til at ein antikrist paven. Og da jeg sier paven, så det pava embete. Ikke bare ein avviser, men kanskje ankerer mer enn men pava ståleren. Et antikrists sete. Et embete, ikke sett av gode. Nei. Det en herradømmes tilrenning, a usurpation av danskon, av Satan, for jeg vittløya, for jeg tråka Jesus av gjør. Hvis du, Jesus ikke av gjør, men vi hans herre, vi vil ikke hånden. Og vi har en annan som i hans herre sted, og han bor i okken, til å holde i anten. Så vi hittar ikke til nekra mann av gjør, og han mever som sier seg vera og Jesus Kristus det og gjør, han antikrist. Jeg vil skriva meg nyer her, jeg vil huksa og lyse sin tur. 6 ting om antikrist. 6 åpenberingar, bibelskar om antikrist. La meg lese der opp, og så får vi det jøkken der. Til nummer 8. Til mennesker antikristar. 1. Johannes 2:8 sier det. Til mennesker antikristar, men Bibelen tar også om antikrist. Ja, nummer 2. Judas Iskariot var kallar av glætunarsoneren, og Johannes 16:12. Men den 17. Thessalonikbrev 2:3 leser vi om en glætunarson som vi leite etter, som skal bystast. Da var Judas langt og deier. Det vil si, her skal komme en annan glætunarsoner, samme navn som Judas. Det vil si, at Judas har vært en firerennare til antikrist. Judas har vært en slæ av antikrist. Anker ei kjenner og antikrist og Judas. Det vil si, en antikrist, paven, han en apostel, så han Judas. Og det nekka som han gjør mot i herrasøgnen, så det til at han svøyker han, selger han for pengar. Og gjør det til, jeg tar rykka seg opp og selger syndene fyrtjeving for pengar. Alt bare pengar. Gull, då det bare støyner. Rett og skarlagt til hun kladd og hun ryk. Katolska skøtjan. Så paven en apostel, så han ikke Peter, han Judas Iskariot, kan det bære til å fortelle. Vi enn nummer 2. Judas Iskariot var i kyrkjene, han var i middelen Jesu Kristi apostlar. Og han sett vitt av ham, tar fingsar eta, han sett vitt av ham. Hva bærer han forresten? Pengapunchen. Og hva bærer katolikkene? Pengapunchen. Tar komma pengapunchen.
Og Judas selte Jesus, og ta gjerra tei som evnokta han, evnokta sannløykan om han, evnokta ta sånn og bibelske lærerne, men her var et skjer og skin, men som falskt, men som bare en skudje av det sanne, men ikke det sanne. Det er katolikkene og en nøddeskjell. Judas satt i kyrkjene, men han selte og evnokta i Jesus. Peter evnokta han trodde for, men han vendte og kom atter til Jesus og ble innatter setter i tjenesten. Judas græt og engreie, men han får ikke til Jesus og ber om fyrirgivning, han får ut og hongte seg. Og til tog glæta i stand. Han engreie, men han har ikke sann av fyrirgivning, han kom ikke atter til Jesus. Han får hongte seg, og han får til helvetes, han får til sitt egna sted. Og et spesielt sted, og i helvete her Judas, glætunar soneren, sjálvaste. Og Antikrist, og i drøysning glætunar soneren. Tan endalige Antikrist, han forsema ved. Og tar som og Antikrist og gjør, sita og tåla til, og utføra til, tar og Judas sted, fylgja Judas fødafeton, apostlar Judas Skulle vi halda okkur til skriftene, Antikrist kallast glætunar soneren, og syndaren mæveren. Nummer 3. Antikrist kommer a krevja tilbyan av drekanon, og i oppenberingen 13-15. Han kommer a krevja tilbyan av drekanon, som Satan. Nummer 4. Bibelen gjever okkun tel hansara og byr okkun telja til, og sier til vera vois og hjärsta. Til vera vois som gjerra til. Her voisdommer stendet da, og i oppenberingen 13-18. Nummer 5. Antikrist evnoktar at Jesus Kristus, og evnoktar fægeren og sonen. Og Johannes 2:22 stendet til. Han evnoktar at Jesus Kristus. Og nummer 6. Antikrist jottar ikkje at Jesus Kristus kommen i kjøtenen. Hatta stendur i 1. Johannes brev 4:3. Lett okkur no færre jøkne sier, pregva deg. Mennesker antikristar, 1. Johannes 2:18. Ja. Fra Seitjan. Og høymeren gonger under og listansara, men han og gjer vilja Guds verur æver. Lutlubøten, til en sørste tøymen, til den sørste tøymen. Og ønsker til det var hørt at Antikrist skal komme. Så hadde jeg nok der til at Judas var bare Antikrist, og at det alt oppfyllt i hånden, til nekka tvall. Til som skriver at det til min, at det falsklæra. Og det var ikke hva du har lært at her, alle hester omkrar garvitlare pinsamonja i havn, Nardus låtlana sort badna misbrukande piss, eller Emanuel, eller omkrar reivrendar babsamonja. Hvor hundu var det? Lukka sør var det? Takk til saman og lest unna Bibel. At Antikristus skal komme. Antikristus, han skal komme. Men så sier han, enta nu det da mennesker antikristar. Hver av vi vita at det den sørste tøymen, til å se videre kommet inn i den sørste tøyene av Jesus kommer atter. Den sørste tøyen fra Jesu himmels fer til Jesu atter komme en tøy. Vi kallar det ofta nøye-tøyen, eller evangelietøyen, gledebåtskapertøyen, kallar det hva det vilt, men her var et rett forståelse av det, hva det Vi er ferdig ur gamla testamentet, vi Jesu Kristi krossar deia, kom og høyla i andans og alt det her.
kyrkjan byrja, og hon vidder i kyrkjotøyene, kyrkjotøyarbilen, kommer kalla det. Han sier her at Antikristus skal komme til framtøyar litt, til vil si at jeg vil hitje etter øynen avvysen. Ja. Men så sier han, enda nu det mennesker antikristar. Det vil si at han anden, det som det at være en antikrist, det sast, det kommer til skjøntar og i mongon, det kommer til skjøntar og i Nero. Og Caesar, keisaren og i Rom, det var som kravde tilbyan, flere av dem søtt, og jeg minns jo akkurat hva det ito, men som søtt og bøgnløys, at det var god, og kravde tilbyan. Og han som ikke offra i røygelse rundt i røygen til Caesar, han skulle drepast. Her sørst du antikrists andan komma til skjøntar. Det vil si at det kravdest til at du skulle evnokta Jesus Krist og tunna tilbyan og tunn lojalitet, tunn truskap vi han, møte honom, men ved at tryggvor og tilbya Caesar, og gjør det du til, så tilbast du Satan. Ikke god. Og så gjør det du til, så evnokta du Jesus. Og du blir rævlen ekt av dem blekka fyrir djaurene og i Colosseum og anna. Det var nemlig årsakasen her. Og hatt det var antikrists anden som kom til kjøntar, tar kjent og at det attor hverfra Daniels bok. Daniel kapittel 3, Nebukadnesar røyser en større standmynd, og så tar jeg alle ljauførende ljau av, og så skulle alle røysen og bodja seg for en standmynd, og han som ikke gjør det til, han skulle tøydast i leivebøli, eller i eldsovnen var det nok. Sagt du skal teka Bibelen som en hold, og du skal alltid ta det først inn til åt, skal du lese til, men så skal du bakke ut. Du skal alltid halda det, du skal føre inn og bakke ut. Og så skal du skanna alt, og hatt her, og hatt lukka som her, og så skal du sutje seg her myndene, som skriften djevor. Og leggja det alt saman i løven, så først du, ja, hatt lukka som her, og her. Og hatt her, det som jeg sier der, til at alt det her kommer at førast saman i åt, og kommer at kulminera og i øynun endalion antikrists rujtje. Og oppenberingen 13 tåser om til at djaure skulle være sarsht, det skulle få svar, og deilig svar, men det skulle grøvast, og det skulle komme framater. Katolska kyrkjan byrja i 311. Hon stegga i 1805-76. Hon var utbrent. Hon lukka i nyer, paven setter, men han hei ikkje velvilt og i Nøkronlandet. Nastan ikkje, bare i Italia og Paulandia, Sint og sånn her. Men det var reformasjonen faktisk lei en dempara. Og han ble ikkje virkjentur inntil 1923. Da fikk han atter sånne rattender og sånne titlar. Det var han som Mussolini som gav han det, hvis ikke det er ikke feil. Og i 23. Og så, men i lenga tog, så var paven så motor, og så tog vorst. Pavakyrkjan var ikke. Men så började hon, och så kom Vatikan 2 raje, och så började det livra och allt det där. Och det bara liggen, och endales liggen. Hon röjer liggen. Och nu kommer det att djauri uppåter. Och på så öre som djauren ska komma ett annat djaur. Till trygg vi Takk allt som jeg sier ved en grann av salte, studera sjálvor. Ikke bytja om meg, eller noe som jeg har sagt, som endelig en sannløyga. Jeg kan bare sette tingene fram så som jeg sier deg. Jeg får ikke anna. Og sier noe for kjærst, men Jesus fyrir ikke av meg. Det er ikke vi vilja. At ha søytna verur, som ta lytla hotne i Daniel 6, som kommer å spura fram, og så ta verur nekka som vekser bort så urisen her.
Men allir disse konganer, og er nær fyrsta djauren, hvor den øynaste pave, sitter i antikrists staulen, og er en antikrist. Francis er antikrist. Benedikt 16. var antikrist. Johannes Paul annar pave var så nekv antikrist som nekar. Hans er navn. Johannes Paulus Secundo, djevor 636. Nummer 8, ja, til mennesker antikristar. Vi tar lyse det. Men, og i øyn forstand er det øyn, vi tidsja fram etter øynun, men allikevel er det mennesker. Og det er det som, når jeg i hans brev 2 tåsar at det skal komme øyn glætunasjoneren, syndaren er mæveren. Og han vil ofta tåsar som øyn mæver, men egentlig og i brøyar forstand er det et embete. Det er som øydre enskun an office. Det er et rum, og i andanon, ikke Guds anda, ikke i Guds anda, men ut i andalige sverene, andalige heimenon, som er at være antikrist. Og kulmineringen av det kommer nok å være tryggvige, og så har vi hørt nekvar som studerer her at det kommer å være, hvordan kommer han å tøle atlan heimen? Jo, hinduar er vanta ein som de kallar Maitreya, og skriver du Maitreya og vi hebraiskum bøkstaven, og telur telviri av bøkstaven saman, så gjør det 660. Mohammedanerne er vanta ein som heter Mahdi, eller Mahdi, M-A-H-D-I, som er et eller annet fyrstande imamer inn i et eller annet sort snett og døysne. Men han skal være den endalige. Og her står her, den endalige. Tar vant han koma nu. Og tar her anker sjående falsk, men satanisk inspirera profetier i Koranene, som her var et eller annet vi gjør vi Jerusalem. Men det er at jødene kommer enderbygja tempelet, og at sette i gang at det her offringarna, og få løyve til det fra en fyrsta, fra en prins, som stender i Daniels bok. Den prinsen som her er antikrist, han endalige skal gjøre en friere avtale vi jødene. Og jødene planlegger nå for å bygge tempelet. Men så er det her at han skal bygge seg en heimsreligion og brøte seg her friar avtalen av jødene og stille et eller annet inn i tempelet som da skal være enderbygd. Han skal kreve tilbyan av oss ned, du skal et eller annet. Om det er han, eller det er en mynd, allhelst mynd, til at åpenberingen 13 tåser om en mynd. Han skal gjøre en mynd av djauren, som alt skulle tilbya. Og at det skal være linka, at det skal være tenkt øyne tog å kunne kjeipa og selja, og utan du hever et merke, eller tal som reflekterer hans navn. Og hans navn gjør 660, det stender jo her. Og det skal være oi høyre hånd, eller oi enden, utan du hever det, så først ikke kjøpt eller selv. Og så diskuterer folk hva det er her, og hva det er det ikke. Så flenner det etter at her tusen som nekkast nå er brukt et lite chip, at det er for størst, men så er det blivet det er faktisk så lite nå som en kvadratmillimeter. Så rævlig, og alt som er om det passer ui her, og det kan fære inn hona. Men nå har det også funnet på at det kan tatueras ved lasere, tatueras inn, og det har vært brent inn, og tatuer, og vi silikon, nekka som, men det er jo skjønnligt, men er det kommet inn, så er det kommet for å være. Og det hever en mynd, og det kan lesast, og alt lojtjist mørla minne, men så brydda fra på ankra mata, og hette tuttmerkje mot det som en annar fjær, men utan du hever hette, så var det ikke kjøpt til å selt. Det er det som antikrist kommer å gjøre.
Til hvis du tror på Bibelen, og til gjør jeg. Jeg tar ikke det, som man sier i enskån, on face value. Face value, det som det sier til det som det mener. Jeg sier sørst da jeg tar seg om Antikrist, at Bibelen til Dahl sier at det taler til menneskene. Jeg slår det opp, det er ikke Dahl som sier det. Her sender det heter talmans. Det kan være bæge, til en mann eller til menneskene. Men det er Victor som sier, det tal ens menneske. Eller tal menneskans. Tal menneskans 6. Tal mansens tal 6. Det er du har skapt og satt av deg. Antikrists tal ikke bare 6. Og videre, okkar mot tal ikke 6 trus, men mot tal som menneske 6. Det kommer ikke undan. Men i endurskaptur og i mynd hansara som hever ris jo pom, og som hagri enn til, først til 808 han bor i mer. Så putt vi til gamla, til bygge slett jo av. Jeg genge etter hinnom innara manne, ikke hinnom idra. Jeg setter mot fokus, alt mot allit, og hin sødne Adam, som Herren fra himne. Kom, let dere lese til. Herren fra himne. 4 Korint 15. Testan slett ikke i Bibelen til Dahl og Victor, at hin sødne Adam Herren fra himne. Det stender bare fra himne. Men Herren fra himne stender til gamle dansko, Luthers Bibel og King James. Så til en textus receptus lesehotter. Ja. 4 Korint 15 fra 44. Det har vært så av et naturligt likam, det har vært røst opp av et andligt likam. Til et naturligt likam, og til et andligt likam. Mot naturliga likam, til et her og det, og hva var det jo atle døvra? Ja, at svinnakjøtt, hoksa der til. Vi lekkrar saus, svinnakjøtt. Svinnabitar. Fortell onkon Mohammedanere til. Det ikke å si for onkon som frelst. Ikke nekka som helst. Og til et andligt likam, til de som endurfødt. Og så løst den du skriva, hin første mevor, Adam, var gjørdur en livande sal, hin sørste Adam var gjørdur en luvgande ande. Den første Adam var en livande sal. Den sørste Adam til Kristus. Han ørvise. Tog han kommet omanfra. Han ikke ur hjørene. Han ur himmelen. Og han var gjørt en luvgande, ikke en livande ande, men luvgande, quickening. Det vil si, han fotler i luv, og han kan djeva luv. Han djever søgn og luv, enn ta evigt luv. Vers 46. Hvordan det var ikke først som andligt, men det som naturligt. Og så han det som andligt. Den første maveren av gjørende, gjerreskur. Hin annar maveren Herren fra himne. Ans og hin gjerreske, sludger øysene tøyr som når sludger tøyr øysene som gjerresker. Og ans og hin himmenske, sludger øysene tøyr, sludger tøyr øysene omskjelta som himmensker. Og det vi frelst då, vi himmensk. Himmensk. Og tror han ikke vi Minsk i Russland er gjerra. Nå er vi himmensk. Det vil sagt himmelsk. Da er det himen. Og anso vi hava både myndens gjerriska, skulle vi òsne bera mynd hins himmenska, hans mynd. Vi hava nekka fra honom, lujtjast honom, bera nekka fra honom, ujokkon, hans anta. Halleluja. Ikke til vi goddommelig på nekra måte. Men hegg,
Vi færre jøknet her, ja, Judas Iskariot, kallast glætunarsonen i Johannes 16:12. Johannes 16:12. Medan var tjatøymen og heimenon, varvått i tøyr og i navnet tøynon. Tøyr som du gast mer hev I varvått, og ønsken av tøymen borstemistur, utan glætunarsonen, at skriften måtte være oppfyllt. Glætunarsonen Judas. Det var han som ble borstemistur, lost. Nu fer vi til 17. Tess 2. 17. Tess 2, kapittel 2. Ja. 17. Tess 2, kapittel 2, vers 3. Læt I unga mann vittløya tikkum vi nøkron mittlun, til at han dæveren skal ikkje koma hver dæver, til koma vars Herre Jesus Kristus, og okkara saunan saman honom, til bortryssingen. Han dæveren skal ikkje koma, utan ta komi eit frafall fyrst, og hæsen syndaren mæveren veri oppenberavur, til framtøy litt, vere be revealed, til framtøy. Så stender glætunarsonen. Så her altså ein avvis mæver som skal oppenberast, syndaren mæveren og glætunarsonen. Det bare ein? Ja, du kan ikke si at det bare ein, men det en endaligur. Det ein sørste, kan man sige. Som ta i bibelskum forstand kulmineringen av oss ned, ein som oppfyller alt av oss ned. När som helst och du särst det här, det som lojus ner, ta uppfylla det en past, här särst du handan andan, arbeja, du särst nokkur ei känner, så gänga kanske all trusjoar, så särst du det på en annan måte här. Du särst det i India, du särst det i mohammedanismen, du särst det i katolicismen. Men så kommer allt det här och samman og månene kommer bli utviskair. Tar arbeid nu fram imot en hans religion. Tar vilja gjøre hinduismo, mohammedanismo og kristendom. Loika. Og de som ganger vi på det, de avnokta Jesus. De færre alt somlig helvete. De har avnokta Jesus. De som sier at Jesus ikke bedre enn Mohammed, de har avnokta han. Du drever ikke Jesus i sanna god kommande kjøte, sån god Jesus Kristus kommande kjøte. Du gjør han ikke lykka som Mohammed. Og stadverk du en sann fylkjær av Jesus. Nei, ta du avnokt han. Ja, så at glætunarsonen til Judas, ja, så at Judas, som vi langt har sagt flere ferier, han en firerennare, en firebøylet og på Antikrist, og på syndmata. Og syndaren mæveren og glætunar soneren til en endaligur, men til og fløyre. Vi tar langt etableret her, at det mennesker antikristar. Ja, så det mennesker antikristar. Du kan ikke komme og si at det bare en, og at en videre ikke sier han, vi bor etter honom, når han lengst han oppenberaver. Sjalt ta Johannes skriva i 1. Johannes brev, ta funnest ei kjenner. Aren Jesus ble krossfester. Kvalde 4 fanst ein som bär hans ei kjenner. Glætunarsonen, han satt der. Det var han som selte Jesus. Så Antikrist fann langt og Aren Jesu Kristi krossfesting. Ein Antikrist. Og 1. Johannes brev 2, og han sier at det mennesker. Nero var så sannelig ein. Konstantin, sagt du, Satan så rævelig snildur. Ta leser du i 1. Mosebok 3, at ormen var snifundigere enn nek anna djør marskaren her. Det var snifundigur. Det var snildur. Snifundigur. Det berna masko og tåsa åt, men atla nek anna. Det mohammedanismen og en nøtteskjell. Tar tåsa åt, og vi så et anlid, tar det som kommet fram, og vi finner ivermaktene, så kommer en annen maska, og så kommer svøret fram, og tar rukka høtten av.
Han är stifundyr, ja. Hek. Ja, glätunar sonren. Men så ständer här, lät okon tro i att här, och sådan test 2, vi läser vidare i vers 4 till dömes, som ständer i mot, alltså glätunar sonen, syndaren av mäveren, antikrist. Som ständer i mot, og hevjar seg sjálvan upp allt som kalla god. Det bæði det som av sannum god, men det nekka som kalla god, så vil han bæði det som god og det som kalla. Allt som kalla god. Her stendur upp allt som kalla god. Nekka her, jeg ser høytningen her kalla hatta for god, ja, så skal jeg upp det. Jeg skal upp allt. Hevjar seg sjálvan. Hver sørst du hatta? Ja, hvis du ikke sørst til at hatt galdandi og i Vatikanen og i Rom, så du blindur. Hatt så vust galdandi her. Edla som vil tilbye, så at han som god, det vil si, som om han var god, som god, så at he, as God, sitter i tempelet gods, lysande seg sjálvan, det vil si lysande seg sjálvan, at han god. Og når byrja jeg hatta, jeg hadde alltid vært, men at det fanns langt og i Cæsar, og i noen av som køysaren i Rom. Jeg var ikke nere om en ankert tertullium, det var fløyre, men sommer møyren det. Og som drev på det som ikke tilbød seg. Men, hesten skal sitte i tempelet gods, og skal heve seg på alt som vil kalla god og tilbye, og skal si at han god. Dette galdant i Vatikanen, så sannelig det her. Studera oss inte med vår. Katolikkerne kalla pavan fyrir vikar Krists. Vicarius Christi, Vicarius Filii Dei, og alt møvelig, han fullt av navnen. Og til at det sier godsbåtene av navnene du leser om i oppbæringen 13. Hun var fullt av gods, hun åpnet sin munn, hun sa ut, Djaure sa ut som et lamp, vi tvoi med hotten, og det som et lamp, men tar det åpnet munnen, tar talet det som en dretje. Og hver lampe, så i Guds lamp som ber sin tomsens til Jesus, så dette lampe, det er med som gonger kvitt, hun sier ikke, ordentlig tjukt, krita kvitt, han alltid kvitt. Men tåsar han og åpner han som munn, så det er blasfemist. Men han ser ut som et lamp. Permit me to tell you how I love you. Permit me to bless you. God bless you. Hatt på havet. Men så nokter han syndafløvna, nokter Adam Ev, nokter syndafløvna, nokter. Hatt det vært støvan, tja pava, og Vatikanen. Og trykk var darwinismo. Og så videre. Og komme inn ved en rikva fatslæro, om Mario, om kommersjon, badnadaup. Og Maria var født syndafrui, og at hon var litt opp til himmels, akkurat som Jesus, og at hon og at hon var verande jomfru, at hon 8 Jesus. Det passar ikke. Jesus 8 4-5 syskjen. 2 bodjar her og 2 systrar. Det stender i evangelium. Men hon var jomfru og Arne 8 Jesus, til at hon 8 han vi holde andan. Hon 8 resten av vi Josef. Men så kallar der Marie for co-redemptrix. Redeemer til endeløsar, til frelsare. Co merker sam. Kon kjem derfra. Kon merker saman. Co-redemptrix. Rix merker inna. Sam frelsar inna. Altså Jesus frelsar, men hon en øysnjøn frelsar. Det hun ikke. Og skal du bia, så skal du bia til Marie, og bia henne, bia Jesus.
Til spiritismen. Og til avgoda tilbyan. Maria har du kunne ikke øyne for. Hun var ikke av til kun. Og hun var ikke født syndafrøy. Hon profeterar, hon talar i andan här i Lukas 2 eller 3 och hon säger frött sig över andemoin och i gode frälsare moinen. Ja, kvar var henne frälsare? I gode frälsare moinen. Ja, men till tan sonen hon bär i kvi och som skulle föda. Till god som är god alltså. Hur ska han frälsa oss? Vi är djävul som son, vi är kom i kötten och då är för synder. Og i gode frelsere munnen, det vil si hon leit at den sonen som hadde anden hei gitt i henne. Hon visste vel alt du. Josef er ikke kom nær henne. Josef sier at han angel kom til landsere. Jeg har ikke kjent henne. Jeg er ikke kom nær henne. Og det passer jo. Nei, det var det hon, ja, hvordan kan dette være? Vi tar at du var ikke av mannen. Jeg har ikke kjent mannen, sier Maria jo. Det vil si, Josef har ikke kjørt vi henne. Det var trolova. Her var det vanligt at det var trolova i 8 år inntil det ble gift. Ikke langer. Og det hildt oss her. Jeg lukt nå, og jeg som sier løses tøyen som vi lever i. Hegg. Ja. Hegg. Vi halda opp til så punkten jeg skriver nyer, for fyrst. Så kan det være at jeg kommer til å ta mer om at her, alt etter hva det får og i andan. Nummer 3. Antikrist kommer at krevja tilbyan av drekanon. Av drekanon. Og vet du hvor han dreken er? Det er Satan. Han var kastet ut ur himmelen, og nå flyr han og og atmosfære, eller hagre atmosfære, og i øren himmelen. Fyrst i himmelen er atmosfæren, annar himmelen er rymden mittlen hjørna og himmelen. 3 himmel er her oppe som god er. Hegg. Åpenberingen 13 sier til at han kommer å kreve tilbyan av drekanen. Åpenberingen 13, 15. Og han er i mått til å gjøre mynd Jorsins lov, at mynd Jorsins skulle bare tale, og 11, at som mennesker som ville ikke tilbya mynd Jorsins, skulle være drypner. Leser du Daniel 3,6? Takk du å lese det. Jeg vil ikke slå alt opp for det. Daniel 3,6 sier det. At Nebuchadnezzar røst jo en mynd opp her, og han som ikke ville tilbya mynden, han skulle drepast. Tøy det her, tøy Nebuchadnezzar en profetisk firmynd om Antikrist øysene. Antikrist egentlig en fudgjende av Guds falske og fudgjende av Guds rydje, som Satan brukar, som han røyser opp, og som fer maktena, og som hever avvirskan, og som høytter okkon, og som dreper okkon. Tøy blir han okkara fudgjende. Men øysene er en som setter seg og Jesus Kristus sted, og sier seg vera han. Ta Satan blivit snifundyr, det er det som vil snakke om Janne. Ta han blivit snifundyr, sniltur. Vet du, under romerska rujtjen, ta var det bare drap, blekka fyrir, det var mer åpenlust. Men så ta romerska rujtjen fell, og Satan flyttet seg iver til å bruke katolske skøtjekirkene i stedet fyrir, ta var det mer snifundot. Ta var det mer at det er nok bedre for det. Du har det nok mer framgång, mer penger. Mer penger. Og alt det her. Det her blir bedre tøyer. Og så dolmast Guds folk. Og så glemmer det lærerne. Og så blir det så gjevast det å være trygg ved møte herren. At verlig fylke han i andan og sånn. Og så kommer falsk lærer inn, og ja, så lite. Min parten er rett, så kommer mer, og så savner det. Hva hender da? Ta rundt jo en større parter av kristendommen. Rundt det når til Sur-Fraklands, og krekvas opp i Alpen,
og flutja i vujar når etter til Bretlands, bo i imsestand i Bretland, Urlande. Og en ødj vestan for Bretland som heter Iona. Her hadde der en bibelskola i flere 100 år. Her som der trena og troboere og sendte der ut, der fører ut, vel utbundet vi skriftene. Og prætgav, bei i Skottland, Bretland, og fører Østensord til Mainland i Europa. Og prætgav året. Det var den sanne kristendommen. Sannur kristendomur bibelbaseraður. Að vera en kristen frelstur að vera en bibeltryggvandi. Og vera giten av årenun. En sakramentalist en falskur braur. Du en sakramentalist? Lyder du av badnadøp, kommasjon og sakramenter, pressens hånd, pressens prest og bisp og alt det der, så putter vi der, så du falsklærere. Takk det saman. Ja. Så du egentlig en frukt av katolisismen. Lutherska kyrkjan som suttjan i det, 45% av den katolisisme atur. Luther er ikke flutt seg nå lengt fra katolske kyrkjene. Og det som det kallar for en reformasjon, det kan ikke kallas det. Tøy katolska kyrkjan kan ikke reformerast. Hun har omgått vært sånn. Fra tøy at Konstantin kom til og kapra i alt og gjør det romerska rujtje til gjør det østlav kristendom til statsreligionen og romerska rujtje. Langt her kom antikrists ande inn og Kristi ande måtte røyma. Kvinna måtte røyma ut i øymarskina og gøyma seg her i 1230 dager. Og valdensarner, man helder til at tøyr hava gøymt seg og vil forfilter i 1230 år. Fram til 1500 og halvtrus trus her aløy. Du varst, ta kunde tar komme ut. Men tar vore mordlemmen forfilter helt fram til 1824 sånn akka. Ikke fyrir ta finge der fri fra italske stjøtnene, varst grætt, de skulle slippe fri at, de skulle slippe og fri at tilbe god og hava kyrkjo, hava tykkara troarløyv akkurat som de vilja. Ikke fyrir 1824, ordentliga. Men hikk, antikrist kommer at tilbe, eller krevja tilbean av drekanon. Og så igjen 2013 så man hørsnek i Peterskirkene og i Rom. Til av påsken så stender han her og synker og så igjen tar han sunget det samme. Han prøyser Lucifer og kallar Kristus for sånn Lucifers. Vi sunget det. Og under kjattlaren og i Vatikanen det fullt av rumon og et rum for handangoten. Og her mittel annet et rum her som en mindre mal av veggen av Lucifer. Det kallas for Lucifers rummet. Og ta og Konstantin gjør det her romerska rujtje til navnkristet. Så kunde du tro att hvis han har blivit en sann och kristen så vill han knusa alla standmynter och avgodar av saus och allt det där är så grisko godaner. Och romersk det var egentligen tar som och i Grekland som i romerriken att han där knusa det. Nu han gått det allt. Och jag samlade och gått allt det här gånger åter till upprunaliga romerriket. Men tar det ikke brått eller forkommet igjen. Tar det just rum nere i kjattlaren under Vatikanen. Og det her fullt av tunnelen og rummen. Og bare under Vatikanen. Og et størst baugasavn. Vi flår i 100 000 baukene, men
800.000 bøkene, eller 2 millioner, eller hva det var. Og her der gøyma alle disse standmyndene av avgoden, høyden av avgoden. Og her er mittel Lucifer. Og nå, 2013, tar jo Francis kom til. Francis er første jesuitter som blev pave. Så jesuitterne blev stående av Ignatius Loyola i 1540, har der bøye etter. Varst du, inntil ta, hever hakste jesuitteren vært kallet av svarte paven, og den religiøse paven er kallet av kvite paven. Men jesuitterne har egentlig haft vald i Vatikanen, såleis at kvite paven har bare vært en dukka som tar av å hala strønsner, og han har gjørst og sagt akkurat det som tar av å vilja. Tar av haft vald i her. Men nu rysa tar opp, og nu blir svarte paven til kvite paven. Først og fyrir nu, når hendte det? 2013. Ta ble Francis pave, og han er første jesuitter er blivet pave. Og hva Sverige, hvordan ljauar øyeren som jesuitterne Sverige, til en lengre øyer, han fyller en 2 av 4 søyer. Tar lesa, og tar skulle Sverige, at han skulle ta i høve bust bjauast, så skulle de drepa okkon, som ikke ville gjeva okkon under pavan. Og tog gången at det pavarørslan fram, alt skal atter under pavan, alt for heim til, ja, hvis de råkna Vatikan for sitt heim, så er det anskridsanda. Så er det at det heim. Og at det gjør at det viser bare hver det er. Nu har vi sett hver Ulf Ekman, hver Ulvren Ekman var. Jeg har sett hver Kenneth Copeland er og var. Nu vet det. Og John Arnott òsne, og Smiley Joe Osteen, og ditten og datten og ditten og datten, alt det her som fer atter til Rom. Det er egentlig avnoktar Jesus Krist, det gjør seg under Antikrist. Det gjør det. Ja. Nummer 4. Bibelen gjevur tal hansara, tal Antikrist, tal Jorsins, og ber okkur telja til. Og tar vi lesa oppberingsna 13, så sutja vi til at det er egentlig det samme som henter i Daniel 6, for jeg leser Daniel 6, 8 og 9, særlig 6. Her ser Daniel, han ser at Djur kom opp ur haven. Her vi er folkamongten av hjørne. Det er det alltid. Og mong vøtten merker mengar tjauver. Her så er det folka. Her kommer det djur opp ur. Det kommer opp ur avgruntene. Og det er djur, og det ryser opp. Så er det tog at det er en demoner ute. Ja. Så at Åpenberingen 13 og Daniel 6 er parallell. Det kan du lese og studere. Gjør du det? Nummer 4. Bibelen gjør okkur tal hans og ber okkur telja til. Åpenberingen 13 og 8. Her er visdomur. Let han som hever skil telja tal Jorsins. Her er visdomur. Vil du være visor? Gjør det her. Let han som hever skil. Hever du skil? Let han som hever skil telja tal Jorsins. Tog jeg til tale til en mann, til å si at det djøre, det søttene djøre, som kommer på seg ur til 4 djørene. Det 4 djøre er til endrøsta ramvære rujtje. På seg ur tog skal komme øyn. Som øysene er som en svikarprofeter. Om han er svikarprofeter, eller om han er en annan som er hans svikarprofeter, ja, vi søtter det. At djøre og svikarprofeteren skulle være kastet i eldskjegven. Så her er det på en måte 2. Men om det er ivelappa, eller det kan godt være en person, jeg vet ikke. Men det er andaligt. Og du må skilja det, du må kjenne det atter. Du må vite hva det er. Hva det finst. Til det er tale til en mann, til en av oss medvur. Og det blir ikke være en medvur, men et embete. En medvur. Sørst du, vi kunne si suslemedvuren. Men så er en suslemedvur i 4 år, og så får han fra, og så kommer en annan.
Og ja, og nu dette sysselmævren. Ja, han ikke fem fra? Nei, nu en annar. Og bispor og borgarstjauren, du varst. Men tar vi utskifter, tog til et embete, til å sette et plass, og til å mævur, men han kan bli utskifter. Men i bibelskon skilninge og hoksnarhotte og fætan at det her, at det skal kulminerast. Og ta det kulminerast, så så blir öll eikjennin oppfyllt. Og det kommer enda ved Jesun at du kanst ikke kjeipe eller selge eller neka utan du har en parster av snir. Du skal ikke kunne kjeipe eller selge utan du har merke eller tal Jorsens eller myndhansare og i hånden eller i enden. Det vil si at gong du ikke vi på en avvis ideologi og tilbyr du ikke såsom heimssystemet kommer at sia der, og som heimsreligionen kommer at diktera, at du er ikke tålsamur. Hatt er hate speech, hatt her, jeg sier hatt er møte tøymon, sjalt om det sannhet ut fra Bibelen, nei, det slipper du ikke. Og tog brøyta der Bibelen er atla tøyna. Tog er Bibelen ferna gli. Hon får gli jo er røynefors. Og det er slett ikke stekka, og det flyter alt det. Og det er enda vi under avvisere, som kommer å ha et avvist sni, som antikrists ordentlig kan gåteka. Tog alltid er fast vi protestantiske bibelene. Føreske King James, som bygger av enske King James, og som er rattlisen og enderskåa og tøyt og imon til Luthersa bibeløysene og gamle danske reformasjonsbibelene fra først tøyt til 1530, men så enderskåa men ut fra samme grunderleie og den utgaven er her fra 1632. Så vi skulle telja til hans herre. Og til, ja, vi sykja da, pavaner, og pavastøvleren, Vatikanen, katolska kyrkjan, til latunska rujtje herfra, Vatikanen sitter at latunska rujtjen. Latunska rujtje er romera rujtje, til fell. Caesar støvler, han fettler ikke. Caesar, kaisarner, tar bauren stafett vågjere, baurstafettene vågjere, og den sørste Caesar var Konstantin, og han var den første paven. Sars du? Såløs kan du si at det, og sørge det, og prekva det, og vite det. Pavastøvleren er støvler Caesars. Paven sitter. Pavaner har alle sitter, og sitter. Og støvler Caesars. Og sier seg vera høtte og i kyrkju gods, det er det slett ikke. Det er høtte og i antikrists kyrkju. Det er likam satans. Nummer 5 var at han evnoktar at Jesus er Kristus og evnoktar feiren i sonen. 1. Johannes brev 2:22. Og her kan du si at ja, men hatta gjerra katolikken ikke så negv, nå ikke bøgnløyes evnokta, men hatta sart du møyre i muhammedanismene, at det bøgnløys til grunnleggjande at det er evnokta at God hever en son. Sier du til at God hever en son, så skal du drepas, sånn akka. Alla er ongan son. Nei, det kan godt være at alla er ongan son, til alla er slett ikke god. Så det er man lukka mykje, med alla ongan son hever. Låt oss läsa det. 2:22. 1. Johannes brev 2:22. Hver er en lignare utan han som evnoktar at Jesus er Kristus? Til det første. Han evnoktar at Jesus er Kristus. Jesus fra Nazaret. At han er Kristus. Kristus, at han avviser. Det er ikke fløyre. God ikke lov å fløyre frelser her. Til øyn Kristus. Han er antikristus som evnoktar fægeren og sonen.
Så stendur vi her i vers 23, hver som helst og avnoktar sonen, in sami hever ikkje feiren, men han som virkjenner sonen hever feiren øysene. Men i katolisismen det mer til at tar dreia du. Tar kalla han Jesus, hava myndir, standmyndir og Jesus, men det er ikke Herren Jesus Kristus, og det er ikke evangeliet, det er ikke krossarblaue, det er ikke et personligt møte vi han, og et Damaskus møte vi han her, du blir frelstur og nødger skapningur. Du har du blivit her innanfor katolisismena, så har du sett her er ikke rett. Og alle tar som blir frelster her innanfor katolisismena, slipper seg det ut, og stavna av protestantiska kyrkjer. Og det hender ennå det, katolikker som blir sånn og frelster, tar rum ut. Ta kunne ikke være verand her. Men så er katolikker som du har sier at tar møta Jesus og vi katolska altarbore og eta han øyna fra vikene og sånne. Jeg tar det var lært at hvordan skulle tåsa for å tøla protestanter. Det at du høyrer noen avvisår, frelse og endeføing og alt det død, sintana fyrtjeng, sottargjer og alt det død. Men det er ikke av sånn bibelsk grundarleie. Det er alt avgoda samt. Idolatrous. Det er falskt. Falskt. Katolska altarbor er størsta godspottanen som finnes da gjør. Katolska altarbor. Det er hva det er. Tog jeg til falskt. Det er egentlig balstilbyan. Og atlastan i katolisismen sørst du øyna mauer vi under badne. Og tann mynden gonger at til Babylon og erastan i heimen. I Babylon og høyt at til Nimrod tilbøder Semiramis og Horus. Semiramis og Horus. Fra Nimrod. Og Nimrod er egentlig Horus. Og det er mamma hans her. Det er egentlig det som det er. Og i Babylon tilbøder Saulina. Tog sørst ut her, og i katolisismene, er paven her og er størst brei, ordentlig, så størst som det er, som han lytter opp. Og tar han lytter det opp, tar skulle alle hitje på det og undran. Og på en måte faktisk tilbya breie. Og tog sier der, hetta er godtøyn. Hetta er likam Jesu Kristus. Det er det ikke. Du eter ikke likam Jesu Kristus. Du minnest han. Er du frelst? Nå fikk jeg, nå åt jeg av hånden, og katolisismen lærer til at du først nøye tilluta ja og i biten. Du først sinter vi badna døp, og sinter vi altarbord hver jeg fer, og tar presten legger hånd og alt det til alt i biten. Til for at halda falskje og i sånne klaum, for at halda det i øtta. Og så tar du deg i bøynt andre dårs, så skal en prest komme her og salva det. The last unction og alt det her. Og ta skal det være klare til å til himmels. Og jeg har hørt det, at det er folk som har livet som best og katolikker, alt sitt liv. Fullstendig religiøse, telja beter, be til Marie og ditt og alt det her. Det er uilla på en andre skulle dodja. Du tar vite at det er ferdig til helvedes. Det er ikke fri. Du det er ikke endurfødt. Det er ikke frelst. Hatta er kyrkja antikristus. Og paven er antikrist. Vicarius filii Dei gjevur 660. Dux cleri gjevur 660. Og så videre. Her er det 13 nøvn til paven som gjevur 660. Høyle 13. Så katolikkene er avnokta vi er fordreia, vi har en falska læro.
vi at hava en Jesus som egentlig hikket på lærerne, så det ikke den rette læreren. Ja, så det ikke han. Hvor det til tilby her? At det Horus. Horus. Og hvor Horus? Ja, hvert var Nimrod hvor var Nimrod i Bibelen? Og i første Mosebok. Nimrod, han var han som bygde Babeltårnet. Og hvert var Babeltårnet? Det var en opprørstur med det gode. Vi skulle ryse opp og vise for vi er. Og hvert var det? Til mennesker. Til 666. Til ikke gjøre seg under Guds anda. De gjør det i opprørstur med det gode. Og God kom ned og slå til. Og hvordan ser høvesbygningen tja ST ut i Brussel? Han bygd som Babeltårnet, vi vilja. Han gonger opp som har såret, og så enda det. Som har såret, så snærer opp til rundt. Og hva du spyrt, hva det her? Nå har Babeltårnet. Babeltårnet. Og hva det her? Nå, ES, og ST og T, alt, altså Europa, det politiske Europa, som nå slår seg sammen, det gjør seg klart til det her. Og det er tudjo øker, og vet du hva, det er noe som heter The Club of Rome, og 1975 møttes der, og dølte atlan heimen og tudjo øker. Tudjo øker, 1975. Og så har så langt tar som kanna profetiene hukt rene på hvordan Limaland i Europa og i ES. Nå det ferdig på 20, nå det 13, nå det en 26 eller hva det er. Så det ikke det, men økene som heimen dalte sunter i, det stadigvæk 20. Og det har til 20 sørst øyn som ombova hvert øke og i en raje, og så kommer øyne røys opp. Og oi, ES-ranen hever da lunge vært, så jeg har hørt til at her er det som ein ståler, ofte han taumur. Og hver er jeg sitte her? Jeg vet ikke alt om det. Hver er jeg sitte her? Nei, jeg tar boi etter en løyere. Og nekver tås om til at ta paven kommer, så vil han prøysa som den løyeren som skal være. Men han er ikke men han tog strengkner. Han sa det ord, det som han vil si, og tar for alle til Vatikanen, og fra Ari til av og til, å få bo fra paven. Alle heimeren røyser av og til Vatikanen, selv fra til arabiske heimeren. Så paven, han ryser opp, men så kommer det her til at paven kommer å være på en eller annen måte bei en religiøs løyere og en politisk løyere, og han kommer å taka sete i ST Ranon her og ja, FN, og altså i Europa Ranon, og han kommer å råa her. Ja, og det kommer å avvarske atlan heimen. Og så vil langt nu ha se at har langt farna tilbya Lucifer. Sånn sankeren her, det vil ikke være sunnsyn før. Så gjerne Francis kom til. Tar tilbya Lucifer. Fær ut og hikk. Fær ut av YouTube og løyta på Lucifer in the Vatican, eller et eller annet. Du hikker at den tudje videoen så er det langt å se alt. Øystene at det her var særlig rom og tjattlaren her som dør tilbya. At det er, og vet du hva Vatikanus merker? Altså, Rom er bygd av Tjejfjötlund. Og Vatikanet sitter så av en fjall som heter Vatikana, eller et eller annet, Vatikanus. Men det merker necromancy. Hva er det? Andamening. Vatikanen er bygd av et fjall som hever vi spiritismo og vi er samskiftet vi til deg og hva er det? Det er fennaskaper. Vatikanen er fennaskaper.
fanaskapur. Nummer 6. Antikrist jottar ikke at Jesus Kristus kommen i kjøttene. Så han kan godt tåsa nek om Jesus og Jesus og Jesus, men det alltid fordreia. Det ikke det sanna. Det en snifundig vidløying og lign. Og til 20. sørst det en herradømmes tilrenning. Han tilrenner seg Jesus Kristi plass og gjør. Det det som han vil, og det det som han gjør og i pavadømmene. Først Johannes brev 4, tror jeg. Og tåsa då vi omkring katolikk om at her, viser at her, spyrer om at her, så nok han alt. Akkurat som hvis du tåsa vi en mohammedanere, det sannhet at her, nei, ta vil ikke si det. Nei, ta vil, men hikk oss ikke sjálfur. Leita og les og hikk, grunta og studera. Og trygg vi ikke hver en tog som hver enstakker sier. Folk som vet at her, øysten til folk kunne gått avnokta. Folk vil ikke vikenga sannløyken om ting hvis sannløyken rævligere. Så utlukka, til fortrøntja da. Folk kunne gått liv og en verløyga avnoktan alt sitt liv. Ikke for en øynafer så kommer det fram og ta suttja, ikke for det kommer dumt da, så kunne det suttja og si, altså, ikke for det oppleva noe annet, og oppleva frihøyd, satt liv, satt frals, så kunne det si at det her, at det var rævligt, at det var alt liggen, alt som det var. Men med det ut, så vet jeg det ikke alltid. Og det vil ikke si at det er sannhøyd, men det er sannhøyd. Vi som standa i ljøsen, vi som heva ljøse, vi som kjenner ljøse, og av ljøsen, vi vet alt det her. Jeg vet alt det her. Først Johannes 4, tror jeg. Hver ante, så du ante, at det i andan, hver ante som jottar ikke, at Jesus Kristus kommen ui kjøten, ikke avgode. Og hetta hæsen ante antikrist. Så du? Ante antikrist. Til en ante. Til den anten som langt Judas heier. Og som einhver instanser, einhver politiske løyere og einhver religiøse løyere, som heter Jesus og heter hans folk, hvordan han så fer fram, om han fer fram og i åpenskaren heter og drape, eller han fer fram snifundig av fotler liggen, han fotler satan av han seg. Og til hvert han hver han fra, hver han av, hver han fotler av. Antikrists vi kjenner ikke, tåler ikke til at Jesus Kristus kommen i kjøttene. Det hver han at han god kommen i kjøttene, og til han vi skulle tilbya, til han vi skulle fylke og tilbya. Nei, hvis han sier, ja, som til dømes Johannes Paul, andre pave, til han vidtja i Amerika, var det 42 eller 26 iblant det. Han sier åpenlyst her, fer ikke til Guds, etter syndafyrigeving, kom heller til moin. Fer ikke til Guds etter syndafyrigeving, kom til moin. Jeg i Guds sted, jeg kan gjøre det lykkes vel som god. Hatt antikrist. Hatt antikrist. Og så fer det til rom og det. Tid blind, tid bort, tid djevel rent. Satan teker det kun 18 fra. Satan teker det kun 18 fra. Det ljaua ljøtt, det ljaua groteskt, jeg vet det. Du sier så som man skal si. Jeg sier det for at du skal innsøke det. Øyna og hverja samkom og i havn eller hver som helst i fargen. Jeg vet, man er lykka fort. Som heldur et sangmøte her. Om det så det frelsen her til man er lykka fort. Og her det bjauer bare ødlun, og så sitter en katolsk kardinaler her av fremsta bonche. Sjåvan skal han være fremst. Og rockna dit han, og prøys, og ta i der så det komner, så skulle ta få en spesielle halsen, og klapp, og
vi kjenner du til, gonger du vi på til, katolikker som lika antikrist, og tilbya og fylgja Marie og Pavan og alt det her, og bla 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 bla, og trykker på sakramenter, og bøn for dem deg, og ditten, og datten, og ditten, og datten. Alle henne at det vøyne som kvinnan gjør heim falkasløyne i drukken av til katolsk falslæra, og hon skal ikke det ur sånne kærlighet, som skal være ur gudle, og hon skrudd og i gudl, og dyra bæra støynar, og skarlak og purspur. Sørst du en mynd man iver Vatikanen her som tar samlast einer som alle kardinalerna og alle biskoparna, så det av dem kladder i skarlak, hinner i purspur. Skarlak, purspur, og til der hakstu. Til der hakstu. Og hvordan den hakste kladder? Den hakste kjatt haimon? Ja, han kladder som et lamp. Han ser ut som et lamp. Her, han ser ut som et lamp. Men så tar han tåsar. Andalige tøytningen og at han anden som kommer ut av noen, anden som arbeider i jøkken, og en pava. Det dreka anden. Det ande antikrists. Han avnoktar og avnoktar og avnoktar og tilrenner, stjeler seg og brøyter og forvrenkar. Alt som hever vi goda gjerra og Jesus Krist. Tog han antikrist. Må god lete opp til en ei og hesten vi vidjande, og djeva der andlet vit. Nå kan det være at somt av oss her ferden for latt omda, og jeg vittna til forskjellige stø, jeg har bare blitt til lista, jeg har slett ikke lista fyr der og sånne, men det tog at tøyen avmarska, og jeg vet ikke, men jeg blir til les disse ting. Les. Skal jeg si at dere skal lese? Skriv ned. Les Daniel 6 og Daniel 3. Les Åpenberingen av 13. Les 17. Thessalonikerbrev 2, 8-11. Les Johannes 16, 12. Og så skal du lese 1. Johannes brev 2, 18, 2, 22, 4, 3, og 2. Johannes brev 8, 6. Anna Johannes brev 8, 6 lett å kunne lese det. Det har vi ikke lyst her til. Anna Johannes brev vers 6. Åja. Tja mennesker vittløyarar farner inn i heimen, som jotta ikkje at Jesus Kristus kommen i kjøtenen. Hette en vittløyare og en antikrist. Sagt du, ein antikrist. Det vil si, nu har vi et norsk i østene vi muhammedanismena. Mohammed, han virkjenner Jesus, han kallar han Isa, og skriver om han i Koranene, men han virkjenner ikkje at Jesus Kristus kommen i kjøtenen, at han Herren fra himmelen. Og at han godkommen, at han Herren. Vi løser det i 4 Korinth 15. Her som vi løser, bryr vi. I 17 Adam Herren fra himmelen. Fra himmelen. Han virkjenner ikke læren om han, og at han soner Guds, og at han godkommen i kjøttet. Det innebærer at Jesus Kristus kommen, som vi også løser i en innslag her 4, og i Hebreabrevnen 6, eller hva det var, at Jesus sier, og i Baugarotlen det skrivet om meg, og at likam hever til 4 bygg mer, og at det sier han, ta han kjemur, God kom. Først du, Mohammed sier, se vera nekka, og råknar ikke Jesus som mer enn se, og sier, se vera at han sørste profeten. Jesus har ikke lovet nekka en annan profet. Nei. Det alt av mittløying.
Det skulle komma en profet och Aren Herren skulle byrstas i templen. Stendet tja Malakias troi. Men han profeten, det var Johannes døperen, som rodda i vägen undan Jesus Kristus kom och som döpte allt folket här till och ut till åtta av sina synder och till finko du varst skulle döpast och en vattendop här. Men nej. Vi vant ongan annan. Vi da finnes Jesus, vi da finnes Heilig Andan, og nå vantar vi Jesus atter. Og i trangtartøyene, ta skulle Moses og Elias komma og vittna for jødenen her i Jerusalem, og Antikrist skal, la folk, ja, djauret skal drepa der, der skal lytja og i stenen her og i trutja deir. Og så skal lusanden fra gode ferien ut her og røysa der opp, og lytta der opp til himmels. Kvoi Moses og Elia, til Elia blev han døy omgående i hjørne. Til han kom atter. Og dødde av hjørne for å fære heim. Men han ble litt heim akkurat som han var. Og Moses, Herren tog han ned, for at han fann ligga man seg. Du varst ikke. Kanskje Herren tidsi Moses opp, akkurat som han tog Elias. Jeg var ikke. Men Torbar skal komme atter. Hvor jeg trygg vi til Tor? Det var Torbar som særlig åpenbæra oss sammen med Jesus og dårdar åpenbæringar fjallene i Matteus 16. Tar tala vi Jesus om hans borstefer, som han skulle fullføre i Jerusalem. Halleluja. Ja. Til det for Jesu fer, det blir så lengt, jeg tås jo aller helst hvor jeg om et her, så som jeg får ut fra Guds ordre, men det som jeg sier, studera til det, og bygg to av Guds ord. Men ta jeg åpne munnen og gjeve det som jeg har finnet, så gjør vi det så som jeg har finnet det, så som jeg har skilt det, og så gjør det, og så videre. Og omgang det det så, man har omgang skilt alt, men man gonger. Jeg føler meg ofte så chikanerer jeg av folk. Altså folk som møter meg vil ofte, jeg vet at de lurt at meg, det har jeg også sagt, men tar jeg så snakker så vil jeg berge som tingene. Jeg tømte slett ikke. Og det vil jeg pregva med at jeg har pura misforstått alt, du vet. Og så for at brauta mig, gjennom for tre. Det slett ikke ser av du. Altså, jeg oppfattet det, jeg så ikke det. Jeg slik folk ønsinna. Men det som jeg har givet der det om Antikrist, det alt bibelsk. Judas, ja, han var Antikrist. Han visste. Men han var bara en profetisk firmyndel. Hitler var en Antikrist. Obama var Antikrist. Johannes Paul annar pave. Francis. Det mennesker Antikrister. Vi søkja der av hjørene og i det. Men det skal komme en sørste. Og han kommer til å oppfylle alt. Ødel kriterier og alt. Og ta kommer alt dette her å implementera Djævelsens merke til at du ikke kunne kjøpe eller selge uten å heve til. Men det kommer å kreve en tilbyan, ikke av gode, men av drekanen. Og vi søker det langt nå i Vatikanen at tar det for en prøys av Lucifer. Fyllt om det ikke, hatt det kyrkja Antikrist. Vær to trofaster med Jesus Kristi, vær du undergiven han, og bære han, og fylk honom, og tilby han, og Jesu navn. Amen. Det var lukk 8 ting at rett. Tar man ikke for alle holdene rett vi, men bare 8 og bare så snæver skikter man, hvis man ikke har denne bibelske briller,
og leser og leser Bibelen sjálvur, altså. Frukt og ferda fra andan og dora suttja, dora at færa inn og færa utat og rysa opp og skanna alt og suttja en holdar mynd og bruka egin og bruka skili og alt det sjálvur. Så man et latt offer fire vidløying. Tui at nøy, man ikke se hatta, man så, nøy, han har hatta til bare Antikrist Judas. Judas langt deg, hva snakkar om Antikrist? Det tui at folk tål ikke høyre om Antikrist. Det folk som ikke tåler at høyre til at paven Antikrist. Og vi lever i aller sørste tui, og hette sørste paven som nu og at han kommer inn. Den enda liv, vi lever bort, vi gottena til kulmineringen av öllum. Det gjør vi. Hvis jeg alltid passar som jeg har å si. Til dømes så var det en urskur biskoper som i 1100 fikk en sjøvn av 112 paven fra at han levde inntil den sørste paven. Og han skriver i en strofe om kvann pava, det som jeg kjente han. Og så enda det vi 112. Francis nummer 112. Og han sier til at med 112. paven sett, skulle hin store daumaren døma falksut. Hvordan? Vi er en allmektig atomkrutje, trygg vi er. Trygg vi er, halde jeg. Det kan du si om hva du vil, men det er det som jeg halde, hvis jeg skal si det. Så vi krever å være vætjen, og så har vi også stått med å tryggvann folk. Man sier, sagt du ikke, altså åpenberingen 13, du kommer så kunne kjøpe til å selge, utan du hever mersk i hånd. Det betyr ikke det. Det betyr akkurat anna og hand. Det må bare ikke betyr det som det sier. Det må det også møveligt. Han som leser det her, jeg har lest fra til jeg leste av første for som nå i frelster. Ok, det kommer av djauren her, den kommer kreve tilbyen, og okkur skal og i håndene som man ikke kan kjøpe til å selge, og hvis du kjøper det her, hvis du ikke tilbyr det, så får du drypen. Ok, det er det. Det er det som teksten sier. Og det sier han enn, men folk orsker det ikke. Det orsker ikke. Folk orsker ikke Guds ord. Og de som ikke orsker Guds ord, det er akkurat de som 17. Tessalonikerbrev skriver om at de kommer å være vittløyd. Og i framhaldet av 17. Tessalonikerbrev 2 stender om det. Du, det elsker jo ikke sannløyken. 17. Tessalonikerbrev 2 vers 3, han vil kalla av syndaren av mæveren, glætnarsåneren. Vers 4, han lyser om seg selv at han er god, og han lyser på og krever tilbyen, han sier seg være god. Og vers 8, øyder han hessen vonde, that wicked, han er vondur, han er syndaren av mæveren. Han fører fram synd, det er ikke Francis. Han signar og stolar Sodom og syndene, og sier at ateister kunne komme til himmels og alt møvelt annet. Han er vikarer Satans, Francis. Det kan stå smyrjen ut den denne lauta sataniska grån Meinhard Svartalui. Jeg vet at du er den tilstolar av Antikrist Francis. Denne lauta sataniska grån, ja. Vers 9. En ta han, hvers koma etter virskan Satans, vi allar kraft og tegnon og likvandi undrum. Og så stendte det, og vi allar vittløyelig seme, deceivableness. Hvis det vittløyelig seme, så det vittløying, men fölkje vittløyelig samt. Fölkje leter seg vittløye.
Og han som vittløyer vittløyande. Det hanger sammen, det en høldar deceivableness. Ikke bare deceit, ikke bare vittløying. Deceivableness. Til vittløyelig seme. Av øratvise, ui tøymon, som glætast. Vi atler vittløy. Telefonen ble full. Vittløylig seme, ja. Vi atler vittløylig seme av øratvise, ui tøymon, som glætast. Vittløylig seme av øratvise, ui. Til årsak av hva bor ui tøymon. Hva virkar, hva arbeid ui tøymon. Ui tøymon som glætast, av tøy at tar tåg ikkje møte kærløykan hun til sannløykan. At tar måtto være frelster, så at tar måtto kunna blive frelster. Hvis du hadde hildt fast om sannløykan, elska han, så hadde det blivet frelster. Funnet ratta løy, hildt ut til endan, og være vi. Men av tøy at tar ikkje elska sannløykan, tøy være sannløyken lyrska av urtara hjørstun og sinnun, og så sutja det ikke mer. Så det bare alt som kallar seg Jesus, og kallar seg av honom, og sier seg være Kristi, det bare alt noe godt. Enn ta katolikkar og Jehova vittne, og nok også mormoner og alt det der. Alt. Såles gonger vittløyingen fyrir seg og syste tøy, og hun gonger fyrir seg under navnet kærløyga, og vi staurens møyle, og vi nekvun tås om andans frukt og ditten og datten, men det ikke satt. Det ber ikke andans frukt. Det er det.